fra øst og vest, og med taxi fra nord. Udeier fra Vikafjell, fra Gudvangen og Gol, og en unkar fra Mojen tok en helikoptertur. Ja, det kjært opp fra alle kanter, der det samme hør du bur. Det unkar stress i Sulla, det en sota liv. Hva finner du deg, ei jente, kan du ha litt tids for driv? Generalen på tre stubben han sier, og slenger litt med stånje seg og venter på det bit. For han tok initiativ i en unkas festival, ja, slik at alle stakkars unkarer kan liva helt normal. Det unkas fest i Sulla, det en sota liv, og finner du deg en jente, kan du ha litt tids for driv. Musikken, ja, den gjallar mellom Sulla og fjell, og kara med deg gir seg te, for snart så det kveld. Og jentene kan springande hoppande og glad, og venta på en unka som kan gjera deg til mamma. Mamma mia, lå på sida ut i buskane og skreik, der har funnet seg en kar som var alldeles helt i bein. Vi teker de fleste som er fru en gang, både Kari, Annette og Jonathan. Om sondagen når du vaknar og kikkar rundt om jord, en jente ligger med sida, kanskje jo var fra Vindafjord. Og litt lenger ut på høsten,